De grep Jesus og førte ham til øversteprestens hus. Peter fulgte etter langt bak. Midt inne på gårdsplassen var det tent et bål, og Peter slo seg ned blant dem som satt omkring det. En tjenestejente fikk se ham der han satt i lysskjæret, og hun stirret på ham og sa, «Denne mannen var også sammen med ham.» Men Peter nektet og sa, «Kvinne, jeg kjenner ham ikke.» Litt etter var det en annen som la merke til ham og sa, «Du er også en av dem.» «Nei, det er jeg ikke», svarte Peter. Men en times tid senere var det enda en som slo fast. «Jo visst var denne mannen også med ham. Han er jo galileer.» Men Peter svarte, «Menneske, jeg skjønner ikke hva du snakker om.» I det samme, før han hadde talt ut gol hanen, og Herren snudde seg og så på Peter. Da husket Peter det Herren hadde sagt til ham. «Før hanen galer i natt, skal du fornekte meg 3 ganger.» Og han gikk ut og gråt bittert. Han trodde det ikke selv, men Jesus trodde det. Han trodde ikke på seg selv, men Jesus trodde på ham, for han, Simon, var han som svikta, som trakk seg unna når vennene trengte ham, som ikke hadde meningers mot. Og han var det som skulle bli grunnfjellet i det som skulle få navnet kirken, fellesskapet av dem som lever og dør i troen på Jesus Kristus. Og Jesus ga til og med et kallenavn til Simon, et kallenavn som ikke stemte, Peter, Klippen. Denne kirken, den går over alle grenser, og den går til verdens ende, men det eneste som holder den sammen, det er den bekjennelsen som Simon Peter satte det hele i gang med. Du er Messias. Som døde er Kristus vår bror, som bærer våre sår.